Der var vi. Hørsmann er da opptatt av hvordan du kan bygge lojalitet. Og det, altså det er jo en utfordring i et hvert demokrati, enten det som sagt da er private selskaper og organisasjoner eller systemene i seg selv. Fordi du kan ikke påtvinge folk lojalitet, du må gjøre det fortjent til lojalitet. Og det minner meg ikke, men det er nok så gjennomtenkt. Et annet viktig navn når vi snakker om rockene og moderne stats- og nasjonsbygging, Max Weber. Max Weber snakker om to begrep som er veldig viktige å ha for seg. Det ene er legalitet, og det andre legitimitet. Legalitet handler om det som er lovfestet, eller lov, rettigheter, forskrifter, altså alt som egentlig byråkratiet handler etter. Det står nedskrevet i lov. Det er legalitet. Legitimitet er hvordan vi oppfatter disse lovene. Om vi finner dem rettferdige og viktige å følge, eller om vi ikke er så veldig nøye med det. Noen lover er vi ikke så veldig nøye med. Jeg tror de fleste sikkert har kjørt for fort med bil. Men de færreste har kanskje stjålet noe i en butikk, eller begått mord eller sånne ting. Skattesnyteri, svart arbeid. Det er litt mer kanskje lettere å omgå og inngå. Så loven om da at du skal betale så mye skatt, det er det ikke alle som finner like legitim. Poenget med å bygge lojalitet er jo gjennom de lover og regler, gjennom de legale systemer du utvikler, å opparbeide legitimitet. Og hvis du får et system som har høy grad av legitimitet, så fungerer systemet bedre. En av de store utfordringene for Hellas, har jo fått med dere disse økonomiske problemene som Hellas har vært i. En av de store utfordringene har vært mangel på skatteinntekter. Altså det er rikdom, det er mennesker som har mulighet til å betale skatt, men de gjør det ikke da, fordi at systemet ikke fungerer slik systemet skal. Det kan godt være at systemet er legalt og alt er på plass, det er lover og regler, men legitimiteten for systemet er ikke høy nok da. Så det som også da Hirschman er opptatt av, og Rokkan som en følge av hans lesing av Hirschman, er jo at de beste og mest fungerende demokratiene er de som da har en eller annen form for lojalitet, altså det er folk støtter opp under systemets legalitet gjennom å gi det legitimitet. Vi var så vidt inn på folkeretten i sted, 1648, folkeretten, hvor da, som jeg siterte Paul Bakker, som sier det er det eneste rettsområdet hvor retten ble til gjennom ulovlige handlinger. For eksempel hvis et land som Norge da sier i 1905 at vi ønsker å være selvstendig, så er det ikke noe legalt i det. Den eneste måten å få en legal rett på, det er gjennom legitimitet. Så internasjonal politikk foregår i stor grad en motsatte vei, fordi det vi snakker om her, det er jo å bygge lover og regler som da vi forsøker å få folk til å oppfatte som legitime. Mens i internasjonal politikk så løsriver du det kanskje som Norge gjorde, og så sier vi vil gjerne være en stat. Vil dere legitimere det? Og hvis de andre da legitimerer det, hvis alle sier ja, det er ok, eller i hvert fall de største, mektigste og viktigste stormaktene sier det er ok, så blir det jo en legal enhet, kan du si. Men Max Weber sier det at en stat kjennetegnes for det første av at det er en spesialisering av forskjellige roller innad. Altså du har ikke en konge som da har kontroll på alt, eller et kommunistparti som kontrollerer alt, men du har et rettsapparat, du har et politisk system, du har et sivilt samfunn, du har private bedrifter. Altså du har en oppdeling av funksjoner, sier Weber. Men det er bare en stat som har rett til å utøve tvangsmakt. Det er bare en som har rett til å ha monopol på tvangsmakt, og det er staten. Men borgerne må oppfatte det som legitimt. Hvis ikke, så har du egentlig ikke en stat. Altså sånn som Italia har jo slitt med at store deler av samfunnet
har vært organisert kriminalitet, mottar statens legitimitet eller legalitet. Og da kan du kanskje si at stats- og nasjonsbyggingen har mislykket, eller statsbyggingen har mislykket i Italia. Men, sier Weber, en stat er ikke bare avhengig av å ha et system og orden i sysaken internt, den må også ha respekt eksternt. Og det er det som da ligger i at statens suverenitet og eksistens som stat må være legitim overfor de andre. Vi må altså akseptere en stats rett til å eksistere. Anerkjenne dens autonomi. Hvis ikke da samfunnet nå, verdenssamfunnet nå reagerer på Russlands aggresjon på Krim, vil det da si at ikke verdenssamfunnet legitimerer Ukraina som stat? I hvert fall den delen av Krim som da tidligere har vært en bit av Russland. Under Khrusjtsjov så ble det gitt til Ukraina. Men det er jo legalt å gjøre det, eller er det ikke legalt? Det ble jo legitimert gjennom en folkeavstemning. Nei, det er så det er den store spørsmålet, fordi folkeretten blir til mens du går. Kosovo er jo en sak. Norge 1905 er en annen sak. Altså, du løsriver det, og så det er veldig legitimt blant folket, og så håper du at verdenssamfunnet. Men her er det jo det at, her er det definitivt, Ukraina er en legal enhet, det er en stat med autonomi i det internasjonale samfunnet, den er blitt gitt legitimitet som da igjen har ført til at den er blitt en stat, men så tar et annet land og drar ut en bit av det. Og det er helt klart det er brudd med folkeretten. Så folkeretten er ikke slik at ikke den har lov og regler, men det er ikke en sånn gitt struktur for hva som er rett og galt. Det er det som er noe. Internt i stater, sier Rokkan og Hirschman og alle de som har jobbet med stats- og nasjonsbygging, at internt i stater så har du jo en klart makthierarki, og det er forståelig for alle hvordan dette ser ut. Noen tøyer det mer enn andre, men da vet de også konsekvensen. Det er jo som amerikaner sier, if you can't take the time, don't do the crime. Altså, du må være klar over hva du gjør. Så der har vi en klart forståelse. Det som jo er poenget da med demokratiet, som Weber sier, det er jo å bygge da institusjoner som oppfattes som rettferdige og gode, sånn at ikke folk snyter på skatten. Så de betaler sin skatt, enn ikke med glede, i hvert fall sånn at de betaler fordi de skjønner de får noe igjen. Så systemet må være effektivt. Det er veldig viktig. Et system skal ikke bare være representativt når vi snakker demokrati, det må også være effektivt. For hvis folk er representert på Stortinget, for eksempel Møre og Romsdal, men føler at de får ingenting igjen, så vil de kanskje gjøre opprør på et eller annet vis. I hvert fall stemme på et parti som sier, nå skal de få mer igjen. Så et godt demokrati får bare legitimitet hvis de greier å levere varen. Det er jo problemet i Hellas, at systemet har ikke legitimitet, skattesystemet er for dårlig, ergo så klarer de ikke å produsere noe, ergo så mister systemet legitimitet. Så demokrati er en veldig vanskelig øvelse, og demokrati er demokratiets egen verste fiende. Og det er veldig viktig å være klar over. Ok, la oss se litt på hvordan vi bygger demokratier da. Vi har en stat, vi har et territorielt apparat, vi har militære, ja, men nå skal vi bli sivile, så vi må bygge en administrasjon, vi må bygge politiske institusjoner, vi må sørge for at vi får en eller annen form for felles nasjonal identitet. Noe av Europas store problem, og i hvert fall EUs store problem, er jo at det prosjektet med nasjonalstatenes Europa, og det Weber også inne på dette med sammensmeltningen av nasjon og stat, altså nasjonalstat, det har vært utrolig vellykket. Utrolig vellykket. Nasjonsbyggingen har gjort at vi tror mer på nasjonalstaten enn på andre løsninger. For EU-politikerne i kommisjonen, i parlamentet og byråkratiet i Brussel, så er det fortvilet, så de river seg i håret, for folk tror ikke på prosjektet vårt. Ok, de tar de fire friheter for gitt,
og det ene med det andre. Men til syvende og sist, hvis det kommer litt press på systemet, så løper alle tilbake i nasjonalstaten og verner seg om sine interesser. I form av ostetoll eller i form av å sperre for fri bevegelse av arbeidskraft og så videre og så videre. Og det er jo fordi at det har vært utrolig vellykket. Nasjonalstatenes Europa har vært veldig vellykket. Ok, det har vært noen kriger og konflikter som er helt forferdelige, som vi helst ikke vil minnes på. Men i moderne tid må vi kunne si at demokratiet har lykkes ganske godt innenfor nasjonale grenser. Og da vil trussel mot disse nasjonale grensene veldig ofte oppfattes som nettopp det, en trussel. Det trenger ikke å være det, men det vil oppfattes slik. Smaker Henning Olsen sies best fordi den er fra Kristiansand, eller fordi den smaker godt? Det er jo akkurat samme. Det er regional eller kommunal byidentitet. I Kristiansand så snakker vi om byen. Det er jo Kristiansand da. Selv når vi er i Oslo og i Bergen, så sier vi ja, han er fra byen. Det gjør kanskje det i Molde også, jeg vet ikke. Men identiteter er jo noe vi kan både ha til nasjon, og til regionen, og til kommunen, og noen vil også si da til verden eller til EU. Noen sier nei, du kan bare ha en identitet. Andre sier nei, du kan ha flere identiteter. Poenget er å bygge en identitet. Og det Rokkan sier er at det er noen kritiske hendelser i europeisk historie som har gjort at enten har du lykkes med det identitetsprosjektet, eller så har du ikke lykkes med det. Og det er variasjon i hvor godt de forskjellige statene har lykkes i å bygge nasjonale identiteter. Og vi skal se det at måten dette har lykkes eller ikke lykkes på har da virket inn på hvordan de politiske partiene ser ut, eller partisystemene ser ut i de forskjellige landene. Identitet er en veldig viktig del av politikken. Det skal jeg komme tilbake til senere i dag også. Og den nasjonale identitetsbyggingen har vært veldig sterk i Europa. Dette er et kart over Europa i 1648, freden i Vestfalen. Og vi ser da at det er noen statsdannelser på dette kartet i periferien, men det er ikke statsdannelser i sentrum. Det er ikke så godt å se, men vi ser at Spania er en stat, Frankrike er det, England med da de omkringliggende Skottland, Irland og Wales. I Skandinavia har vi stater, og vi har Polen og Ungarn, altså i østvendt periferi. Og Rokkans tanke er at de første statsdannelser og de mest varige og solide statsdannelser kommer i periferien av Europa, og de siste kommer i hjertet av Europa. Og det har med i hovedsak to ting, sier Rokkan. Det ene er den katolske kirke, som frem til 1648, da, og freden i Vestfalen egentlig er overnasjonal for hele Europa, eller du kan egentlig si frem til reformasjonen da, i Norges vedkommende 1536, men til 1500-1600-tallet, så er den katolske kirke overnasjonal og udisputert. Det er sånn det er. Og så kommer da reformasjonen, hvor Luther da forsøker blant andre å reformere kirken, men mislykkes sånn sett i å reformere kirken, og du får en religionskonflikt mellom protestantisme og katolisisme. Denne religionskonflikten fanges da også opp i stater som da organiserer seg som territorier og får nå et internasjonalt rammeverk, legalt rammeverk, gjennom freden i Vestfalen, for at de er selvstendige. Men det er klart, det er ikke selvstendig hvis noen bare går inn og tar noe av landet deres. Altså, Ukraina er, som sagt, både legalt og legitimt en selvstendig stat, etter Max Webers krav, med respekt for sine grenser, men likevel så tar naboen og tar en bit av kaka. Og bryter da alt som heter både diplomatisk respekt og folkeretten. Nei. Jo, mener jeg. Altså, størrelse betyr noe. Rokkan er også inne på geopolitisk plassering. Ikke bare om det er i sentrum eller periferi. Det er om du har en sterk og stor nabo. Så, ja, det hadde vært lettere å ta et lite land enn et stort land. Og det er jo noe med det. De store gjør som de vil, de små som de må.
Så vi ser da at det er sterke, i hvert fall er det statsdannelser, så kan vi diskutere hvor sterke de er da. Det er statsdannelser i periferien av Europa i 1648, men ikke i hjertet av Europa. Og Tyskland er et lappeteppe, Italien er et lappeteppe, og Rokkan sier det er to ting da som er med å påvirke hvordan stater lykkes i å utvikle sin nasjonal særegenhet og demokratiseres. Det ene er den katolske kirke. Det andre er om du er i dette bybeltet eller ikke. Dette handelsbeltet fra Nord-Italia opp her til Nederlanden og opp til Baltikum. Det går et bybelte her. Mozart, 1700-tallskomponisten Mozart, han hadde dro på turné akkurat som alle andre gjør. Lady Gaga eller U2 eller hvem det måtte være. Og hvis du plotter inn, jeg hadde det, men jeg kan ikke finne igjen den, plotter inn turnéruten til Mozart, så ser du at han reiser i dette nettverket av byer. Her giftet de seg, her var de en eller annen form for kulturell og økonomisk elite. Et typisk eksempel som går lenger nå er jo Hanseatene. Hanseatene var jo en sånn form for markeds, altså Coca-Cola fra 1300-1400-tallet, altså en markedsverdi, hvor de var helt uavhengige av nasjonale grenser, så hadde de sine strongholds rundt forbi Bergen blant annet. Handelsnettverk. Og dette bryter jo egentlig tanken om territorielle enheter med kontroll over grenser. Og vi skal da se, som Rokkan sier, at noen land takler da sånne utfordringer bedre enn andre. Og vi skal se på fire slike utfordringer, og hvordan da disse er blitt taklet i de forskjellige landene. Jeg har allerede nevnt reformasjonen. Reformasjonen er jo en periferiens oppgjør med sentrum. Litt kanskje feil å si, fordi noe av periferien hadde antageligvis mer makt, militær makt og penger enn sentrum. Men vi må ikke glemme at pavekirken levde på en idé om at paven var Guds representant på jorden, og keiser eller konger og dronninger som da hadde pavens velsignelse, hadde en veldig sterk legitimitet i sitt samfunn. Men det er i prinsippet, sier Rokkan, et oppgjør mellom sentrum og periferi, der den katolske kirkes overnasjonalitet brytes, og du får territorielle enheter med egen makt, egen skatteinnkreving, i opposisjon til den katolske kirken. Den neste utfordringen i europeisk historie er den franske revolusjonen, 1789. Mens da reformasjonen skjer på 13, 14, 15, 1600-tallet, kan vi si, kulminerer i religionskrigene, så kommer den franske revolusjonen i 1789, og den skaper da en konflikt mellom kirke og stat. Den konflikten er egentlig heller ikke ny, for du kan si at de statsdannelser som vokser frem fra middelalderen og fremover, og som får da sin legitimitet og legalitet gitt ved freden i Vestfalen, de statsdannelsene har jo egentlig en idé om at nei, det er ikke Gud som styrer oss, det er kongen vår. Og kongen og dronningen sier det er vi som styrer undersåttene, og ikke Gud. Altså den samme konflikten har vi da med reservasjonsrett for leger. Altså det er jo ikke noe annerledes enn det. Hvem er det som, hvilken samvittighet skal styre deg? Kvinners rett til selvbestemt abort? Eller Guds ord om at det er galt? Akkurat samme konflikten egentlig. Og noen vil jo da si at ja, men jeg styres ikke av verdslige lover, jeg styres av Guds lover. Og her sies det også da at jo, men de enkelte statenes lover, de bryter med Guds idé om universalitet, den katolske Guds idé om universalitet. Alle mennesker er skapt, kvinner og menn, i Guds bilde. Ergo har de naturgitte rettigheter, uavhengig av verdslige stater. Og vi ser da denne konflikten i spørsmålet om selvbestemt abort, fremdeles i dag. Så kirke-stat-konflikten er veldig viktig for å forstå partidannelser i Europa, også i Norge. Så reformasjonen skaper en splittelse mellom sentrum og periferi, der du får en idé om at det er noe overnasjonalt versus noe nasjonalt. Du får en idé om nasjonalt selvråderett og så videre. Den franske revolusjonen er nok riktig nok fransk, men den sprer seg til andre områder, og det blir en revolusjon også mellom kirke og stat. Så har du den industrielle revolusjonen fra 1700-tallet og 1800-tallet utover. For det første så skaper den en ny form for industri, handel, altså nye eliter som vokser frem og blir kjemperike. Kjell Inge Røkke er en helt annen
har en helt annen rikdom enn du kan si Aschehoug-familien, for eksempel. Det er basert på en helt annen logikk. Til og med altså, når Røkke kjøpte, eller Aker kjøpte Kværner, så var det to logikker som stod mot hverandre. Tradisjonell industrilogikk og en moderne logikk. Som jo har omformet dette til et moderne selskap som fungerer i beste velgående. Som kanskje hadde dødd hen hvis ikke Røkke hadde kjøpt det. Så du får en helt ny måte å tenke på. Men du får jo også en arbeiderklasse. Du får en utvikling der landområdene blir mer effektivisert. Du får etter hvert modern teknologi som gjør at folk flytter fra landsbygda inn til byer, hvor de får jobb i industrien. Og du får en konflikt mellom eier og arbeider, mellom de som eier produksjonsmidler, som Marx sier, og de som da arbeider i produksjonsmidler. Og den fjerde kritiske hendelsen, store utfordringen i europeisk politikk, sier Rokkan, er den russiske revolusjonen i 1917. Den russiske revolusjonen er jo en verdensrevolusjon som sier vi skal revolusjonere samfunnet. Vi skal omvelte samfunnet. Vi skal ikke bare ha en reform av samfunnet. Og det er jo her du får splittelsen på venstresiden mellom sosialister og kommunister på den ene siden og sosialdemokrater på den andre. En splittelse av venstresiden i europeisk politikk som Norge er med på har innflytelse på den nedgangen i støtte vi har sett til venstrepartier. Altså venstresiden i europeisk politikk i dag sliter med å utgjøre et reelt alternativ til høyresiden. Og veldig mye tror jeg skyldes da splittelser internt. Jeg har forelest veldig mye om sydeuropeisk politikk, og italiensk venstreside har jo lidd under dette hele sitt liv. Den italienske venstresiden aldri greide å utgjøre en opposisjon mot høyresiden. En reell opposisjon, fordi de har kranglet seg imellom. Og veldig mye av den krangen går jo tilbake til ideen om revolusjon eller reform. Så disse fire hendelsene i europeisk historie, sier Rokkan, de utfordrer nasjonalstatens hegemoni. Nasjonalstaten utfordret den katolske kirkes hegemoni. Nå utfordrer disse nasjonalstatens hegemoni. For de skaper nemlig skillelinjer. De skaper en sånn skillelinje, cleavage, som man sier på engelsk. Rokkan skrev to sider på engelsk. En cleavage i politikken. På den siden sitter de liberale, på den siden sitter de konservative, som gjerne vil forsvare sine privilegier. Og de første skillelinjene i politikken får vi internt i nasjonalforsamlingene. I den greske, i den norske, i den spanske, i den portugisiske, i den polske, i den engelske. De splitter seg i de som ønsker mer demokrati, mer frihet, mer handel, mindre proteksjonisme, og de som sitter med landinteresser, kirkelige interesser, og sier nei, mindre, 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 vi vil tilbake, vil tilbake, vil tilbake. Også er det noen som har sagt at utviklingen går enten sånn, eller den går sånn. I Norge så har utviklingen gått sånn. Vi har stadig demokratisert samfunnet, trappevis. Flere og flere har fått stemmerett, og det har gått greit. I andre land, beste eksempel i Europa, er kanskje Spania, så har det gått sånn. Veldig radikal grunnlov i 1812. Inspirert til den norske grunnloven i 1814. Men trukket tilbake senere. Radikal igjen, trukket tilbake. Radikal, trukket tilbake. Reform, reaksjonær. Reform, reaksjonær. Så noen land i Europa har gått sånn, noen land har gått sånn. Noen land har hatt en jevn demokratisk utvikling, noen har hatt regimesammenbrudd. Hvorfor det, spør Rokkan. Jo, de har taklet disse utfordringene forskjellig. Disse skillelinjene som har satt seg i politikken. Skille mellom en sentrum og periferi. Hva var et av slagordene, det husker sikkert ikke det da, men i 1972 på EF-kampen, og i 1994 på EU-kampen. Det er langt til Oslo, men det er lenger til Brussel. Akkurat samme logikken. Det er langt til Brussel, men enda lenger til Roma. Arthur Berg, som var en sånn folkefører her på Vestlandet i 1972, han var fremme i 1994 også, veldig sterk motstander i EU, veldig sterk på sin religiøse, mer fundamentalistiske tro, sa at dette er horen fra Babylon. Dette er et katolsk komplott, så nå er jeg kommet for å ta oss. Det er ikke bare her. Hva heter nå han? Ian Paisley, som er en lignende figur i Nord-Irland, som har akkurat samme logikken. Dette er et katolsk komplott som kommer for å ta oss.
sentrumperiferi. Kirkestat. I Norge har vi jo en kontroll med kirken. Så i Norge har kvinner rett til selvbestemt abort. For staten kontrollerer kirken. Staten prøver også å tvinge kirken til å reformere seg når det gjelder kvinnelige prester og homofilt ekteskap, men har ikke lykkes helt. Men i Norge er ikke kirke-stat-konflikten veldig utpreget. I Frankrike, som vi skal se, er veldig sterk. I Frankrike er det en veldig sterk konflikt mellom religiøse verdier, katolske religiøse verdier, og verdslige statlige verdier. Den har blant annet gitt seg uttrykk i at konflikten rundt hijab, burka, også har blitt en konflikt rundt om du skal gå med kors eller ei. Vi hadde jo en liten diskusjon her med hun Selman fra Kristiansand, som ville ha kors på TV, men som ble vel nektet. Altså religiøse symboler i verdslige institusjoner. NRK er jo en statlig institusjon. Denne konflikten har også gitt seg klart uttrykk i partisystemene i Sydeuropa, eller katolske land generelt. Vi ser det også i Frankrike. Industriell revolusjon, byland, landinteresser. Vi ser det jo med ostetollen. Landbruksinteressene vil ha vern, proteksjonisme. Industriinteressene på Sunnmøre og her oppe vil ha fri handel. Vi ser det i fisk. Fiskerne ønsker vern, proteksjonisme. Fiskeoppdretterne ønsker fri markeder. Det er egentlig gamle versus nye industrier, måter å tenke på. Men det er også da en konflikt mellom de som eier produksjonsmidlene og arbeiderne. Arbeiderne som flyttet da fordi det var ikke behov for 3, 4, 5, 6 på gardsbruket på slutten av 1800-tallet. De flyttet til byene og fikk ikke jobb i byene, så dro de kanskje til sjøs eller dro til Amerika. Exit. Det var ikke mulighet for å bygge opp loyalty, for det var ikke arbeid å få. Veldig viktig konflikt. I dag er det en viktig konflikt i alle de europeiske landene, høyre og venstre, bortsett fra Irland, som har mer en sånn selvstendighet med Storbritannias avtale eller ikke selvstendighetsavtale fra 1920-tallet, som fremdeles styrer mye av politikken. Og så er det den siste kritiske hendelsen da, det er den russiske revolusjonen som splitter venstresiden. I en revolusjonær venstreside og en reformvennlig venstreside. I Norge har vi Kristelig Folkeparti, som er et bittelite parti, som er et typisk protestantisk parti, som er etter min mening langt fra det du i andre land har som kristelig-demokratisk parti. Angela Merkel, som vi skal komme til senere, hun er jo leder for det kristelig-demokratiske partiet i Tyskland, som har mye mer felles med Høyre i Norge enn med Kristelig Folkeparti. Kristelig Folkeparti er et motkulturparti som ble dannet her på Vestland i 1933, som et forsøk på å verne mot sosialismen, og få kvinner til å stemme i valget fordi at sosialismen var på fremmarsj. Stemme for tradisjonelle verdier. Tyskerne sier Kirche, Küche und Kinder. Altså kirke, kjøkken og barn. Det er kvinnelige verdier. Det er sikkert litt spesielt for dere å høre i dag, men vi skal så vidt nevne til slutt i morgen det kommende Europaparlamentsvalget. Der er det veldig mange raringer. Der er blant annet noen veldig høyre nasjonalistiske partier som mener at kvinner egentlig bare er videre. Det er konteineren for å føre videre nasjonen. Derfor så bør kvinner være hjemme på kjøkkenet og ikke delta i politikk og samfunnsliv. Så dette er ikke tanker som er borte i det moderne samfunnet. Vi ser det også med det flerkulturelle samfunnet i Norge. Hvordan, jeg kommer fra Sørlandet, jeg kommer fra en liberal familie, men som alle andre sørlendinger så gikk jeg på søndagsskole. Men vi har jo på Sørlandet, eller Vida, eller staten har på Sørlandet bekjempet fundamentalismen i kristne sektor gjennom mange, mange tiår. I dag er det da sektor fra andre land, andre kulturer, andre religioner, som da viderefører akkurat det samme som vi gjorde på Sørlandet for 100 år siden. Så likestillingskampen er jo for kvinner ført tilbake 50-100 år. Men det er ingen som tør å ta det opp, fordi at det vil føre til en kulturkonflikt av en helt annen grad enn de gjorde mot kristen fundamentalismen, som, for å si det litt sånn stygt, du kjenner lusa på ganger når du kommer fra Sørlandet. Jeg er jo der som vet jeg sa 54, så jeg har jo opplevd 60- og 70-tallet, hvor det fremdeles, mange sier det sånn i dag til og med, hvor kristen fundamentalisme stod sterkt. Kristelig Folkeparti nører opp under denne da, på en viss grad.
mens da kristendemokratiske partier, nei, det er ikke noe galt med kristne verdier, det må ikke misforstå, eller islamske verdier eller jødiske verdier, hva det er. Men det er klart, hvis ikke disse moderniseres i takt med en generell samfunnsutvikling, så er det etter min mening noe galt med dem. Og det må det være lov å si i et demokrati, for det er det demokratiet handler om, å kjempe for like rettigheter for alle. Og alle har lov til å ha rett til å tro på den Gud de vil, men du har ikke rett til å påtvinge andre den troen. Det er jo det som er det store spørsmålet. Så det er helt klart, i spørsmålet om kvinners rett til selvbestemt abort, så er det to rettigheter som står mot hverandre. Barnets rettighet mot kvinnens rettighet. Og da må vi ta noen valg av og til. Sånn er demokratiet. Dette er en mye større konflikt i katolske land enn i protestantiske land. I katolske land så har dette dominert veldig mye av partiutviklingen. Det har du hatt kristelig-demokratiske partier som har stått for en pro-katolsk tanke, som selvfølgelig da forbyr ikke bare selvbestemt abort, men også prevensjon, kvinnelige prester og så videre. Mens da du har fått en verdslig venstreside, som da har kjempet mot dette og vært antiklerikale, antikirkelige. På en helt annen måte enn det vi har sett i protestantiske land. Spørsmål. Skal du se, det var altså fire faser, sier Rokkan. Det er statsdanningen, den nasjonsbyggingen, det demokratiseringen, og så er det omfordelingen, redistribusjon. Det er fire faser i utviklingen av en stat, moderne demokrati. Så fire faser, ok? Så har jeg akkurat snakket om fire kritiske hendelser. Reformasjonen, fransk revolusjon, industriell revolusjon, russisk revolusjon. Fire faser og fire kritiske hendelser. Disse fire fasene er jo da snakk om å bygge moderne demokratier. Disse kritiske hendelsene er jo da utfordringer som disse demokratiene står overfor. Og disse utfordringene, disse fire kritiske hendelsene i historien, de har formet konflikter. I særlig da katolske land så har de formet en sterk skillelinje mellom de som da tror på den katolske kirkes verdier og som organiserer seg i partier for det, og de som tror på de statlige verdiene, og organiserer seg i partier for det. Og det er jo når vi demokratiserer, når vi skal prøve å legitimere politikk og forvaltning, at disse utfordringene kommer til overflaten. Det er jo først når en sak blir mobilisert, at vi ser skillelinjen. Du kan ikke se skillelinjen den franske revolusjonen, men du kan se det når du får et parti på den siden og et parti på den siden, så sier de «Vi vil ha revolusjon!» Og så sier de «Nei, vi vil ha ancien regime!» «Leve revolusjon!» «Nei, leve det gamle regimet!» Det er først når de, altså vi sier at det ligger skillelinjene latent, og de blir manifeste, for å si det veldig fint, når de da gir seg utslag i politiske partier eller massebevegelser, organisasjoner og så videre. Når Norges mållag organiserer seg, så ser du at det er en språkkonflikt. Før det så kan du sånn sett ikke se det med det blotte øyet. Så fire faser, og en av disse faser i demokratiseringsfasen, når det skal utvikles partier og så videre, så er det da fire kritiske hendelser som er viktige. Og hvis du da har dannet et parti, enten det er et sosialistparti, republikansk parti, kvinneparti, hva det er, så må du følge Rokkan over fire terskler for å nå politisk makt. Så det er fire faser, fire kritiske hendelser og fire terskler. Derfor er Rokkan så vanskelig å forstå. Blir det Rokkans terskelmodell? Ja. Og det du snakket om i stad, det her er statsbyggingen. Og det er Rokkans skillelinje? Nei, det er stats- og nasjonsbyggingsmodell. Så de fire fasene for stats- og nasjonsbygging er Rokkans stats- og nasjonsbyggingsmodell. Rokkans modell for utvikling av skillelinjer er de fire kritiske hendelsene. Reformasjonen, fransk revolusjon, industriell revolusjon, russisk revolusjon. Og hvis du da har fått et partidannelse eller en organisasjon som er dannet utifra disse konfliktlinjene, i demokratiseringsprosessen i den tredje fasen hos Rokkan, slår disse skillelinjene inn, og du får et katolsk parti,
og et antikatolsk parti, de da må over disse fire tersklene. Og da er det jo mye lettere å sitte på innsiden av døren enn å være på utsiden. For hvis du er på innsiden, så er du jo egentlig innenfor i hvert fall tredje terskel. Men står du på utsiden, så har du egentlig ikke kommet over dørterskelen engang, som er den første. Det første som må skje, det er legitimitet. Et politisk parti må være legitimt. Det er det ikke alltid det er. I Norge så hadde vi vel Markus Tranes bevegelse i første halvdel av 1800-tallet, eller frem til 1840-årene, som var et forsøk på å organisere arbeiderbevegelsen, og som han ble satt i fengsel for. Det er ikke partidannelse, som er den bevegelse som ikke er legitim. Altså samfunnet som sådan, det bestående samfunnet, aksepterer ikke dannelsen av bevegelser, partier, organisasjoner. Hvis du ser i Sydeuropa, så var jo da rundt 1900 republikanske bevegelser som ønsket å fjerne det monarkiske styresettet. De var forbudte. Arbeiderpartiet var jo ikke forbudt i Norge i begynnelsen, men det var ikke sett på som spesielt positivt. Det var jo en trussel mot systemet. Vi må ikke glemme at de første politiske partiene ble dannet internt i parlamentene. Med radikale nye industri- og handelsborgerskap som ønsket frihet, og da gamle konservative kirkeadelskap som ønsket privilegier. På utsiden av dette banket det stadig på nye grupper. Den industrielle revolusjonen skapte jo arbeidere. Tidligere hadde de hatt sin tilhørighet på garden i bygda. Nå kom de til byen og hadde ingen venner, og ble da offer, vil noen si, for sosialismen. Ble mobilisert inn til å stå på rettighetene, stå på kravene mot eierne. Og du fikk da på slutten av 1800-tallet en framvekst av sosialdemokratiske og sosialistiske partier over hele Europa, som ikke var en del av systemet. De sto på utsiden og banket på. Noen steder ble de forbudt, andre steder ble de akseptert. Noen steder boykottet de selv, mens andre steder, de fleste, så ønsket de å være en del av systemet. Men det må være legitimt å organisere seg. Enten det er som et protestantisk parti i et katolsk land, eller det er som et sosialistparti i et konservativt styrt land, så må det være lov til å organisere seg. Så organisasjonsfrihet, trykkefrihet, talefrihet, tankefrihet er helt sentralt. Inkorporering. Du må stille til valg, og du må få lov til å stille til valg. Det kan godt si at vi har politiske partier som da er eksistensberettigede, men de får likevel ikke lov til stille til valg. Du må inkorporeres i systemet, og du må ønske det selv. Og du må da prøve å komme inn i de representative organene. Og så kan du si at ja, men det ville vel alle partier. Ja, det ville alle partier, men det er ikke alle som vil slippe inn. Det er jo der døra åpnes for gløtt eller åpnes helt. Vil vi slippe inn de nye politiske partiene? Hvordan kan vi hindre nye politiske partier å komme inn og bli representert og inkorporert i systemet? Ja, sperregrense er et middel. Men hvis du går litt tilbake, enda mer tilbake i historien da. Du kunne ha inntektskrav til å kunne få lov å stemme, som det var i 1814 i Norge. Det var jo bare noen få, 4-5% av befolkningen som hadde rett til å stemme. Du måtte eie land. I noen land så hadde du to stemmer hvis du var professor. Kvinner hadde ikke stemmerett. Så du kan da effektivt holde ute disse som kommer og banker på døren. Håkan sier da at ja, det viktigste er jo selvfølgelig at du har lov til, rett til, og det er legitimt å organisere seg. Som kvinneparti, eller sosialistparti, eller republikansk parti, hva det måtte være. Så kan du stille til valg. Men for at vi skal unngå en fragmentering og at det skal bli for lett å komme inn i nasjonalforsamling, så kan du si at du må ha en viss antall stemmer. Noen land har opp i 5% sperregrense, som vi kaller.
Andre land har lavere, noen land har da en omfordeling av mandater som blir til overs, og så videre, og så videre. Og det er for at ikke nasjonalforsamlingen skal gå fullstendig i oppløsning. Så må du da bli representert, og så er det spørsmålet da å gå til topp og få utøvende makt. Så kan du si at det er ikke så lett eller ikke mulig i et moderne demokrati å holde folk ute. Fremskrittspartiet er jo et godt eksempel. Fremskrittspartiet er et av de sist dannede partier, i hvert fall det sist dannede parti som i dag sitter i Stortinget og til og med i regjeringen. Det var legitimt for Anders Lange å starte et parti i sin tid, men det var vanskelig å bli inkorporert og få aksept. Og selv om ikke du kan nekte noen å komme inn fordi de stiller til valg og de får de underskrifter som skal til, så kan du jo drive kampanje mot dem. Og det er jo dette Carl I. Hagen særlig da har sagt, at ja, det har vært kampanjer mot oss hele veien. Han sier jo det fremdeles da, og det er jo litt sånn passé nå da, tross alt, de sitter i regjering. Men det tok jo lang tid før de kom i utøvende makt. SV er akkurat samme. Så vi har et eksempel nå på to partier i Norge som har gått en lang vei og gått over disse terskelene, og til syvende og sist da kom inn i den utøvende makt. Ønsket det og klarte det. Så kan du utvikle et valgsystem som gjør at det er veldig vanskelig, ikke bare med en sperregrens, men du kan ha proporsjonalitetsvalg kontra majoritetsvalg, som vi skal se, som da er med på å rendyrke to partier som i majoritetsvalg, eller i proporsjonalitetsvalg, som er det mest vanlige i Europa, åpner for flere partier. Men har du for mange partier, så får du ikke effektivitet, og har du ikke effektivitet, får du ikke legitimitet. Så demokrati handler jo om representativitet, veldig viktig, men det handler også om å levere varen for at du skal få legitimitet. Og hvis du har for mye forhandlinger, for mye hestehandel, så får du ikke det ønskede resultat. Så alle disse må vi da over for å si at du er fullt integrert i politisk system. Og så kan du si at ja, hvis du er et protestparti, som jo egentlig Anders Langes parti var, som ble Fremskrittspartiet, så er du jo kanskje ikke interessert i utøvende makt, men det er må et politisk parti alltid være. For hvis de ikke har de ingenting i politikken å gjøre. Da tror vi tar en pause. Ikke tror, vi tar en pause.